Dere møter en litt sånn i parken. Ok. Og litt sånn her. Hei! Hallo! Oi, hei! Så hyggelig å se deg! Så hyggelig å se deg! Jeg skal se bortover snart! Hei! Hei! Kom her da! Hei! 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 Veldig koselig! Bare vent litt, så skal jeg... Du! Det er så masse dritt i ansiktet! Åh, jeg har noe skikk på skjorta også. Åh, det er litt lærmere, skjønner du. Få kjenne på den, jeg klarer ikke å se bort her, så jeg må skjønne i stedet. Åh, du! Kamerat! Ja? Skal jeg fortelle deg noe ting? Ja. Ser du hvem vi er her? Ok, nå så ser jeg her borte, ser jeg der? Bort der? Nei, der? Der? Der borte bor jeg! Bor du der borte? Vent litt, så skal jeg... Vent litt, så skal jeg se bort her. Håkon, du har planlagt en liten sånn tale. Du, jeg vil gjerne holde en tale. Åh, fantastisk! Jeg elsker tale! Ja, det er kjempefint. Jeg er veldig spent på talen. Ja. Okay. Kom igjen! La meg bare ta et steg fram, og så skal jeg holde talen. Kjære Karen! Nå er det andre gangen vi treffes. Og jeg synes det er så godt å være sammen med deg. Nå begynner jeg snart å gråte. Karen, jeg lurer på om du har lyst til å legge deg ned. Ja, kom igjen! På gresset her borte. Bare her borte, jeg peker snart. Der! Der? For jeg har med kurv, se her. Ah!